Hei og velkommen til webinar I regi av Norsk Klimastiftelse, der vi skal gå bak tallet på Norges klimaomstilling. I 2023 så ble klimagassutslippene I Norge redusert med 2,3 millioner tonn. Det betyr at siden 1990 så har utslippene gått ned med 9,2%. Og I Norge så diskuterer vi gjerne klimamål, om prosenter, hvor mye av utslippskuttene som skal tas hjemme, og hvor mye av kuttene som skal tas ute. Men den overordnede fortellingen, den ganske enkel. Det handler om at Norges utslipp innen 2050 skal nær null. Det fullt mulig å få til, men det skjer neppe av seg selv, og det skjer I alle fall ikke om vi ikke har full kontroll på hvor vi står, og hvor vi må legge inn en ekstra innsats. Mitt navn Lars Henrik Pård-Mikkelsen, jeg daglig leder I Norsk Klimastiftelse, og I dag skal vi lansere en helt ny rapport om Norges klimaomstilling. Vi har kalt det til null kvartalsrapport, og formålet med den det å vise systematisk bilde på hvordan vi egentlig ligger an på vei mot nullutslipp. For vi trenger informasjon. Vi trenger å vite hvor og hvordan utslippene går opp og hvor de går ned. Vi trenger å vite om vi klarer å erstatte forbruk av olje og gass med fornybar energi, om vi klarer å produsere nok kraft til å elektrifisere samfunnet, og om vi klarer å endre vanene våre, for eksempel å vri reisende fra privatbil til kollektiv, fra fly til tog, og så videre. Og målet med til null kvartalsrapport, det nettopp å gjøre data om klimaomstillingen tilgjengelig og forståelig. Vise hva som går bra, og hva som ikke går bra, og hvor vi trenger en ekstra innsats. Hele rapporten, den kan du laste ned på klimastiftelsen.no, og kollega Kirsten Øystese, hun skal gi noen nøkketall fra den aller første kvartalsrapporten. Men aller først, så skal vi få en liten introduksjon. Hvorfor skal utslippene egentlig I null? På FNs klimatoppmøte I Paris ble verdens land enige om å stanse den globale oppvarmingen godt under 2 grader og helst ned mot 1,5 grader. Dette skjedde I desember I 2015, og verden var allerede da 1,1 grader varmere. Siden da har klimagassutslippene og også den globale gjennomsnittstemperaturen fortsatt å stige. Først til 1,15 grader I 2017, så til 1,2 grader I 2019, 1,24 grader I 2021, 1,26 grader I 2022 og til 1,29 grader I 2023. Kanskje synes du det høres lite ut. 1,29 grader varmere, det så farlig? Men det ikke den gjennomsnittlige temperaturøkningen som det farligste. Det alt en varmere verden fører med seg. Lengre og varmere hetebølger, tørke, styrtregn, flom, skred. Det ekstreme været blir mer ekstremt, og vi opplever det oftere. Så lenge vi fortsetter å slippe CO2 ut I atmosfæren, vil verden fortsette å bli gradvis varmere. Først når de menneskeskapte CO2-utslippene minimum på samme nivå som de menneskeskapte opptakene av CO2, stanser temperaturøkningen. Vi må altså fjerne like mye CO2 fra atmosfæren som vi slipper ut. Eller sagt på en annen måte, CO2-utslippene må netto til null. Velkommen Kirsten Øystese. Du prosjektleder I Norsk Klimastiftelse har hatt ansvar for utviklingen av til null. For å bremse klimaendringene, og mens vi enda holder oss godt under 2 graders oppvarming, så må utslippene være netto null innen 2050, I løpet av noen få ti år. Hvordan ligger Norge egentlig an? Ja, som du sa, så har Norge kuttet 2,3 millioner I 2023. Og I et historisk perspektiv så det faktisk ganske bra. Kun 2 år tidligere har vi kuttet like mye på ett år siden da 1990. Men så har vi vært vant til at utslippene har gått litt opp, litt ned og litt opp igjen. Men fra 2018 så har utslippene kun gått nedover. Men det har ikke gått veldig fort, det har ikke gått veldig, det har ikke vært veldig mye kutt. Men likevel så trenden riktig. Men vi fremdeles kun 9,2% under 1990, så den store jobben den ligger foran oss. Men har vi satt et mål for når vi skal komme nær null?
Vi har et, ikke et nær nullmål og heller ikke et netto nullmål i Norge, men vi har en klimalov. Og i klimaloven så har vi et mål om at utslippene i 2050 skal være redusert med 90-95%. Så du kan jo si at det er nær null. Men vi har ikke bare et 2050-mål eller ambisjon, nær nullmål, men vi har også flere andre klimamål i Norge. Ja, vi har faktisk veldig mange mål, særlig for 2030. Det har jo faktisk 8 klimamål. Og det er jo klimamål som noen sier at vi skal kutte utslippene med 55% innen 2030, da sammenlignet med 1990. Så har vi også et mål som sier at fra 2030 og fremover så skal Norge være klimaneutralt. Og så får vi snart et mål for 2035, og så har vi også mål for ulike sektorer. Ja, og det er det faktisk Stortinget som har sørget for. Vi har mål for både utslippene fra olje og gass, de skal halveres, utslippene fra transport skal halveres, og også utslippene fra sjøfart og fiske skal halveres innen 2030. Ja. Og i til null kvartalsrapport så følger vi selvfølgelig utviklingen for hvordan vi klarer å nå disse målene, progresjonen, men vi følger også andre typer data. Ja. Altså det viktigste er å se hvor mye nærmer vi oss målene år for år, men så følger vi også med på hvordan energiomstillingen går. For mye av veien mot null, det handler jo om å erstatte fossil energi med fornybar. Så vi følger blant annet med på hvor mye gass vi bytter ut med elektrisitet, hvor mange bensinbiler vi bytter ut med elbiler, og så følger vi også med på atferdsendringer. For det er jo noen deler av de tingene vi gjør som privatpersoner i hverdagen som har betydning for Norges utslipp. For eksempel hvor mye vi reiser, hvordan vi reiser, hva vi spiser, kjøper og forbruker. Da skal du få presentere noen nøkketall fra den aller, aller første til null kvartalsrapporten. Vær så god. Takk. Da starter vi med nøkkeltall for klimamål, og det første tallet er 17. Vi har jo et mål i Norge om at innen 2050 så skal utslippene kuttes med minst 90%. Men hvis vi fortsetter å kutte utslippene i samme tempo som vi har gjort de siste 3 årene, så når vi ikke målet for 2050 før i 2067. Med andre ord, vi er 17 år bak skjema. Andre nøkkeltall. Det er 59. I Norge så har vi 59 anlegg som slipper ut mer enn 100 000 tonn CO2 hvert eneste år. Og dette er industribedrifter som produserer silisium og gjødsel og sement og aluminium, og det er også olje- og gassfelt på sokkelen. Og dette tallet, det 59, det har holdt seg egentlig stabilt helt siden 2015 og lengre. Men om kort tid så går vi fra 59 til 60, for da kommer Johan Castberg opp og starter produksjon i Barentshavet. Og det er jo sånn at 40% av Norges utslipp kommer fra disse store industri- og olje- og gassutslippene, og derfor er det viktig at vi lykkes med å kutte utslippene også her for å komme til null. Tredje nøkkeltall under klima, det er 3,9 millioner. I 2021 så vedtok Stortinget at utslippene fra sjøfart og fiske de skal halveres innen 2030, men så har utslippene gått feil vei. Nå er det utslippene fra sjøfart og fiske, de er på 3,9 millioner tonn, og for første gang så har faktisk utslippene fra sjøfart og fiske passert utslippene for personbiler. Og dette er også grunnen til at omstillingen og klimaomstillingen og kuttene fra utslippene i Norge, de går ikke raskt nok, fordi at de går ned noen steder, men så øker de i andre sektorer. Tre nøkkeltall for energi, fordi at når utslippene skal til nær null, så er det viktigste vi gjør, det er å erstatte den fossile energibruken med fornybar energi. Og det første nøkkeltallet, det er 0,184 terawattimer. Så lite ny kraft har vi satt i drift første halvår 2024. Og hvis vi sammenligner med hvor mye vi satt i drift i 2020, så var det 7 terawattimer. Og også i 2021 og 2022 så satt vi i drift 3 terawattimer ny kraft i Norge. Og Norge produserer ca. 150 terawattimer i året, så det betyr at mindre enn 0,2 terawattimer ny kraft, det utgjør veldig lite.
Neste nøkkeltall under energi, det 29. For i Norge så vi i verdenstoppen i å elektrifisere personbilparken. I tredje kvartal i år så var mer enn 9 av 10 nye personbiler de var elektriske. Men i resten av transportsektoren så går ikke dette teknologiskiftet like raskt. Bare 29% av alle nye varebiler, altså lette varebiler, var elektriske tredje kvartal i år. Og det betyr at vi langt unna å nå målet om at alle nye varebiler skal være utslippsfrie i 2025. Tredje og siste nøkkeltall under energi, det 19. 19 olje- og gassfelt på sokkelen får i dag strøm fra land eller fra lokal havvind. Det 14 flere enn i 2015. Og dette har bidratt til at utslippene fra produksjonen av olje og gass har gått ned de siste årene. Og så har det også bidratt til at strømforbruket på sokkelen har økt med over 40%. Og i kvartalsrapporten så ser vi at det grønne skiftet i gang. Vi har nå en nedgang i bruken av fossil energi, og det vi har hatt nå de siste 8 årene. Men det har gått ganske sakte, så fremdeles nesten halvparten av det totale energiforbruket i Norge fossilt. Og for å øke tempoet fremover, både i energiskiftet og for kutt i utslipp, så trenger vi mer fornybar energi, og vi trenger å få til et teknologiskifte i andre deler av transportsektoren som vi har fått til innenfor persontransporten. Hvordan og hvor raskt vi når klimamålene, det handler først og fremst om politiske prioriteringer og lederskap. Men noen valg som vi enkeltpersoner tar i hverdagen, det påvirker også Norges utslipp. Som for eksempel hvor mye vi reiser og hva vi reiser med, hva vi spiser, hva vi forbruker og hva vi kaster. Og disse indikatorene de følger vi også med på til null. Og her 3 nøkkeltall. Første nøkkeltall under atferd, det 526. Vi har 526 personbiler per 1000 personer i Norge. Det betyr at vi har litt mer enn en halv bil per person. Og tallet har faktisk gått litt ned siden 2018. For en omstilling til nullutslipp, det handler ikke bare om å bytte ut bensinbiler med elektriske. Det handler også om at vi må bruke ressurser litt mer effektivt og sløse litt mindre. Og det vil være enklere å komme til null hvis vi klarer oss med færre ting. For eksempel hvis vi kan dele på biler og hytter og tilhengere og snøfresere. Det andre nøkkeltallet under adferd, det 11,5 millioner. Fra januar til september i år så har 11,5 millioner passasjerer reist med fly fra en norsk flyplass til en annen norsk flyplass. Og 11,5 millioner det litt færre flypassasjerer enn på samme tid i fjor. Men trendlinjen den viser at trafikken på vei tilbake til nivåene vi hadde før koronapandemien. Og flest reiser faktisk mellom Oslo og Trondheim. Faktisk var det mer enn 4 ganger så mange som reiste mellom Oslo og Trondheim som mellom København og Brussel. Så det tredje nøkkeltallet under adferd, det 723. Vi spiser i gjennomsnitt 723 gram rødt kjøtt per person i uka. Og på 1 år så dette redusert med 50 gram per person. Og dette vekt i råvare, som betyr at når vi tilbereder det, så går 723 gram råvare ned til 484 gram ferdig tilberedt vare. Og hvorfor følger vi med på kjøttkonsumet? Jo, for det at forbruket, eller produksjonen helst av rødt kjøtt, det har mye å si for utslippene fra jordbruk. Og hvis vi reduserer forbruket av rødt kjøtt ned til det som anbefalt i nasjonale kostråd, altså maks 350 gram per person i uka, så vil det gi en synlig nedgang i utslippene fra jordbruk. Så har vi et lite bonustall, og det 40. For vi ligger altså an til å kjøpe 40 færre plastposer per person i år enn vi gjorde i fjor. Og dette jo ikke verdens viktigste klimatiltak. Men det som interessant med dette, det at vi ser at når det settes mål, og når det vedtas politikk, og særlig her at det blir dyrere å kjøpe plastposer, så det med på å endre atferden vår. Så dette var noen små nøkkeltall.
Det er flere tall i rapporten, og jeg håper du ble nysgjerrig på å finne ut av mer. %80 av Norges klimagassutslipp, det er det tre sektorer som står for. Det er transportsektoren, det er industrien og produksjon av olje og gass. I transportsektoren så kommer utslippene fra 2 millioner personbiler, 500 000 varebiler, 60 000 lastebiler og 1 million sjøgående fartøy. Innen industri og olje og gass så er situasjonen litt annerledes, for der er det snakk om noen titalls utslippspunkt, men til gjengjeld så slipper de ut veldig mye i løpet av et år. Norge, vi har nå 59 anlegg som hvert år slipper ut mer enn 100 000 tonn CO2-ekvivalenter. Og de fordeler seg omtrent 50-50 på olje og gass og på landbasert industri. Og det desidert største industrianlegget i Norge med de største utslippene, det er Mongstad Raffineri. Og de har et utslipp på 1,7 millioner tonn i 2023. Og spørsmålet er jo, hvordan skal vi bli kvitt disse utslippene? Og til å svare på det, så har vi fått hjelp av Einar Våge. Du er da sjef for prosjektet Greenspot Mongstad, og er jo veldig tett på det arbeidet som skjer der med å kutte utslipp. Men aller først, hvor er Mongstad? Mongstad er, først og fremst, takk for invitasjonen. Det er veldig kjekt å få dele dette vi holder på med på Mongstad. Dekarbonisering står sentralt, det kommer vi tilbake til. Men Mongstad er nord for Bergen, akkurat en time fra Media City hvor vi står i dag. Og alle er hjertelig velkommen på besøk. Vi har masse besøk om dagen. Det noteres. Så det er Mongstad, der er vi. Ja. Og Greenspot Mongstad, hva gjør dere? Greenspot Mongstad sin oppgave er å få gjennomført det grønne skiftet i industriparken på Mongstad. Greenspot Mongstad er rigget av næringslivet og kommunen der ute, hvor de store bedriftene i industriparken er store bidragsytere, både økonomisk og operativt, og Alver kommune er stor bidragsytere, både økonomisk og operativt. Så det er næringslivet som er driveren bak Greenspot Mongstad, som har satt dette opp, for at de på felles skal kunne lære å løse de utfordringene vi står overfor da. Og på bildet bak oss, omtrent akkurat midt mellom meg og deg, der er raffineriet som da eies av Equinor, som har et utslipp på 1,7 millioner tonn CO2-ekvivalenter i året. Kan du si litt om hvor kommer disse utslippene fra? Absolutt, ja. Altså utslippene kommer jo fra raffinering av råoljen fra Trollfeltet. Ja. Og Trollfeltet, der får vi oljen inn via rør. Og når en lager produkt i et raffineri på Mongstad, så er det bensin som er hovedproduktet. Men vi lager også diesel, flybensin og en god del andre produkter som blir lager på et raffineri. Det er to plasser utslippene kommer fra, veldig forenklet sagt. Den ene og første plassen vi slipper ut CO2 er når vi varmer prosessen. Vi varmer prosessen ved hjelp av gassen vi får inn som en restprodukt av trolloljen. Fyrgassen eller eksosgassen. Den bruker vi direkte i et 20-tall kjeler, og vi brenner den. Og da slipper vi ut masse CO2. Den ene plassen vi skal kutte CO2 er å erstatte da denne fyrgassen med hydrogen. Men vi skal bruke fyrgassen til å lagre hydrogen av. Og putte hydrogenet tilbake igjen og brenne hydrogenet i staden for. Så oppvarming da blir CO2-fritt. Og så trenger vi å lagre CO2-en. Så for å lykkes med det der, så må vi ha karbonfangst og lagring på Mongstad. Den andre plassen vi slipper ut CO2 er selve bensinmaskiner, krekkeren som de kalt på folkemunnet. Det er ca. halvparten av utslippene, så det er 50-50. Så våre 1,7 millioner tonn kommer 50% fra å brenne den fyrgassen, og 50% i bensinmaskiner, krekkeren. Og vi snakker jo ofte om klimamål, og hva er det konkrete utslippsmålet for Mongstad? Altså, målet vi har på Mongstad i forhold til CO2-kutt er å halvere den innen 2030. Ja, det er betydelig. Ja, det er betydelig. Og hva må være på plass da for at den skal lykkes? Nei, sentralt for å lykkes med det, så må vi ha karbonfangst og lagring av CO2-en. Og vi må ha kraft til å gjennomføre dette, altså ny kraft. Så du trenger å få transportert CO2-en, og fange den, transportert den og lagre den? Definitivt. Ja.
det noen showstopper? Er det noen mulighet for at dette ikke blir noe av? Absolutt. Det det alltid inntil du har løst det. Det klart det koster mye peng å få rigget et fullskala fangstanlegg og et lagringsinfrastruktur av CO2-en. Og vi jobber knallhardt nå med å få nye aktører inn. Det kan vi komme litt tilbake igjen til etterpå, Lars også. Men vi trenger flere som kan være med og spleise på denne CO2-fangsten og denne infrastrukturen som skal til. Ikke bare et raffineri. Og det jobber vi knallhardt med. Og disse dager så skal noen av oss på tur til utlandet for å snakke med store aktører. Og Mongstad her, sant? Det ikke så langt fra Øygarden der man åpner opp nettopp CO2-håndteringsanlegget der, Northern Lights. Er det en mulig lokasjon for CO2-en fra Mongstad? Absolutt. Northern Lights er det, og så har vi Smeheia-lisensen som Equinor sin, som også er en veldig naturlig sånn, mulighetsbilde for oss. Ja, men der er ikke investeringsbeslutningen tatt enda? Der er han ikke tatt enda. Så her skal man altså ta i bruk CCS. Det har man jo en historie for tidligere på Mongstad. En månelanding ble lansert i 2007, og så ble det ingenting av. Hva endret seg med CCS på Mongstad siden da? Liten korreksjon. Månelandingen ble faktisk noe av, men det ble faktisk noe annet enn da en trodde. Månelandingen, hvis vi legger den litt til siden, så har vi faktisk sett teknologisenteret for CO2-fangst, TCM-bokser frem på Mongstad. Vi har 12 års erfaring nå med å fange CO2 og drifte CO2-anlegg. Beklager stemmer. Det har jo gjort at verden har CO2-fangstanlegg operativt i dag. Og de to, Klemensrud og for eksempel, er jo teknologi som er testet på Mongstad. Og som er i ferd med å komme opp nå i disse dager for å levere CO2 til Northern Lights på Øygarden. Så uten TCM så hadde vi faktisk ikke hatt teknologi som kunne brukes til CO2-fangst. Og det må vi være veldig stolte av. Det i hvert fall vi på Mongstad ekstremt stolte av at vi faktisk har TCM. For det kan vi bruke nå til å ta vårt CCS-steg. Ja. Så hvis jeg forstår riktig, så har det skjedd en teknologisk utvikling, en modenhet, så nå er dette på en måte utrullingsklart, men det er fortsatt ikke økonomi. Og da er kanskje spørsmålet, hvordan skal dere få flere med til å bli med på regningen da, for CCS-løsning på Mongstad? Absolutt. Altså, det er ingen tvil om at økonomi er en utfordring i karbonfangst og lagring. Samtidig så vet vi at karbonfangst og lagring er vi avhengige av for å løse klimaproblemet vårt. Og det taler litt store i verden, ikke bare Mongstad. Norge bør vise vei. Vi har teknologien, og vi har CO2-utslippene, og vi Mongstad er egentlig en gavepakke til Norge for nettopp å løse det. Det vi ser på nå er jo å bringe mer CO2 til Mongstad. Vi tenker at vi kan øke fra 4% av Norges utslipp til 6-7. Vi inviterer for eksempel stålindustri til Mongstad. Det jobber vi konkret med, et selskap i disse dager, som er omtrent på samme nivå som Mongstad-raffineri i utslipp. Og de kommer fra Europa. Hvis vi tenker at vi lykkes med det, så har vi nok CO2 på Mongstad til at det å investere i en felles infrastruktur og en felles fangstløsning faktisk er mye mer økonomisk enn hvis vi skal gjøre det basert på bare en aktør som et raffineri. Er det andre brukere også, dere ser for dere? Ja, da vil jo vi kunne konvertere et raffineri til å produsere for eksempel bærekraftig flydrivstoff, eller SAF. Og vi kan ha biogass, altså mange av disse naturlige symbioseindustriene som passer da inn, kan dele på den infrastrukturen. Og det er en måte å knekke den økonomikoden på. For det er ikke gratis å slippe ut CO2 i dag heller, heldigvis. Og det kommer til å bli dyrere. Einar Våge, tusen takk for at du kom og lærte oss om klimaarbeidet på Mongstad. Lykke til. Bare hyggelig. Takk skal du ha. Det var det vi hadde, de første smakebitene fra vår aller første til null kvartalsrapport. Vi håper at dere har fått litt ny innsikt, kunnskap, og ikke minst at dere har fått lyst til å følge med videre på hvordan omstillingen til null går. Og har du spørsmål, ideer eller kanskje innspill til data vi kan bruke i senere kvartalsrapporter, ja, da håper vi å høre fra deg. Takk for oss.